Da tenker jeg at vi setter i gang. Så god morgen til alle som følger sendingen, og spesielt velkommen til deg, Aril. Jo, takk skal du ha. I dag har vi altså besøk av Aril Jansen, professor emeritus ved Universitetet i Oslo. Aril kan jo presentere seg nærmere etterpå. Aril er jo en god venn og kollega. Vi har skrevet og skriver artikler sammen. Vi har skrevet ganske mange artikler sammen, og de siste årene så har vi skrevet mest om, ja, vi har jo utelukkende skrevet om blockchain-teknologi. Og fra en vinkel så ligger opp til dagens tema. Aril skal jo snakke om internett og internets oppbygging for å få en, slik at vi får en forståelse for en del paralleller som vi også kan trekke over i bitcoin systemet. Men jeg gir ordet til deg, Aril, og så kan du presentere deg nærmere selv. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Altså, Aril Jansen, jeg er utdannet informatiker fra Universitetet i Oslo og har en litt blandet yrkesbakgrunn. Jobbet en del år med tradisjonell programmering, ble etter hvert trukket mye inn i arbeidet med UNENET og NordNet, altså UNENET, navnet kjenner dere kanskje godt til, det er jo den norske universitets- og høyskolenettverket som ble startet opp, arbeidet med det på slutten av 70-tallet, og da eksisterte jo ikke internett, så da var det jo mange det vi kaller proprietære eller mer spesifikt, altså ulike leverandører, sånn som IBM for eksempel hadde sine egne nettverk, som da ikke kunne snakke sammen. Men i løpet av, jeg bruker litt tid på det, i løpet av 80-tallet, så klarte man i Norge og gjennom et nordisk samarbeide å etablere et felles nettverk. Først basert på mange ulike nett, men etter hvert basert på internett. Og den prosessen var ikke helt smertefri, og den var med til uenighet i konflikter som kan være nyttig å se på hva vi kan lære. I tillegg, når det gjelder min bakgrunn, så har jeg også jobbet 6-7 år i forvaltningen med datapolitikk og administrasjon rundt dette. De siste 35 årene blir det faktisk. Jeg har jobbet i undervisningssektoren med da, innenfor informatikk. Jeg har også litt bakgrunn i samfunnsfag. Og jeg var også forsker ved tilknyttet forsker deltid til Vestlandsforskning på slutten av 90-tallet frem til et stykke ut på 2000-tallet. Og derigjennom da etter hvert etablerte samarbeid med Svein, som har vært veldig givende og lærerikt. Ja, jeg tror ikke jeg skal, og har da de siste 20 årene, bare for å ta det kort, vært da knyttet til det som heter Senter for rettsinformatikk ved Universitetet i Oslo, hvor jeg har hatt undervisning i, særlig i det vi kaller e-forvaltningen, altså anvendelsen av IKT i offentlig sektor. Ja. Det er da mitt bakteppe for det jeg skal snakke om i dag. Du var jo inne på en sånn definerende tidsepok på slutten av 80-tallet, men du kan kanskje ta starten helt kort, hvordan internett startet? Det kan jeg gjøre. Jeg har jo, dere har jo fått, det er tilgjengelig for dere en del lysark jeg har laget som underlag eller bakgrunn for dette. Jeg hadde ikke tenkt å gå gjennom lysarkene, men jeg håper dere har tilgang til det, kan kikke litt på det. Altså internett, det ordet eksisterte ikke i 1970, eller før 1970. Det er jo mange som har ulike oppfatninger om hva som var den egentlige bakgrunnen for internett, det snakker vi om i dag. Var det et sikkert militært nett, eller var det forsøk på generelt å lage et nettverk? Bakteppet var i hvert fall A, at det fantes mange datamaskiner, og man så behovet for nødvendigheten at datamaskiner kunne kommunisere seg imellom, og kunne kommunisere mot brukerne. Den gangen brukte man jo mye hullkort og den type ting. Det var det ene bakteppet, det andre bakteppet var at det militære i USA trengte et sikkert og robust nettverk. Disse to hensynene ble smeltet litt sammen i et stort prosjekt som knyttet til ARPA, store ARPA-prosjektet, og derom
kom da navnet ARPANET inn, som var da forsknings- og utviklingsnettverk. Det som er spesielt med utvikling av ARPANET-et, det var jo at på tross av at det var knyttet til det amerikanske forsvaret, så hadde de ganske frie faglige tøyler, lite overordnet styring på hvordan de skulle lage nettverket, og det var altså meget altså fremragende amerikanske forskere innenfor datateknologien generelt og datakommunikasjon etter hvert, slik at de lå, og de samarbeidet jo også med gode faglige miljøer på universitetene, først rekke i USA, men også enkelte steder i Europa hvor man hadde tilsvarende miljøer. Så det gjør at selv om da hadde en militær innretning på en måte når det gjaldt kravene til sikkerhet og robusthet, så var utviklingen av nettverket egentlig fulgte forskningsfronten når det gjaldt. Og de bidro til å utvikle forskningsfronten, altså finne nye måter å tenke på når man skal lage datakommunikasjon, og det er særlig de nye måtene å tenke på, det var distribusjon, vi kommer litt tilbake til, og det var dette som går på å drive med pakkeveksling. Det er kanskje en ganske radikal tanke den gangen. Det minner meg om det radikale ved bitcoin, men pakkeswitching var radikalt for teleselskapet. Jeg skal ikke gå så dypt inn i det, men datidens telefonnett var jo det vi kaller linjeswitching. Det vil si at når du skulle ringe, så fikk du tildelt en linje du behersket eller styrte, kontrollerte fullt ut. Ingen andre kunne komme inn på en linje. Fordelen var at du hadde en sikker linje for deg selv. Ulempen var at det var veldig ressurskrevende, for det var jo veldig mye sløsing med linjekapasitet som ikke nyttet. Det man da så at for å lage et robust distribuert nettverk, så trengte man en ny måte å tenke på. Også datamaskinen var jo også bygget opp på en annen måte. Den var også bygget opp på det vi kaller timesharing, altså at ulike oppgaver kunne gjøres tilsynelatende samtidig ved at man vekslet veldig fort mellom de ulike oppgavene etter hvert som det var ressurser tilgjengelig. Fordi man hadde, hver oppgave hadde gjerne pauser i å utføre en ting, og da kunne andre bruke ressursene. Så pakkevekslingen kan jo sammenlignes med, veldig enkelt, det er at du har et postbud som fra en pakkesentral tar imot en del pakker og går rundt og distribuerer de. Og det betyr at den samme postbudet kan også bære med seg veldig mange pakker samtidig. Så mange pakker som den har kapasitet i. I motsetning til at du skal ha et postbud for hver kobling mellom en sender og en mottaker. Det er en veldig enkle og nok kanskje litt for enkelt måte å si det på. Det som da er også spesielt for ikke gå for dypt inn i det tekniske, er at hvis av en eller annen grunn ikke postbudet klarer å levere pakken, eller mottakeren ikke plukker den opp og bekrefter mottaket, så blir denne pakken kastet, og man sender en ny pakke. Det kan høres litt dumt ut, men i en usikker verden så kan det være mer fornuftig å rett og slett sende en ny pakke eller drive og vente på om man får bekreftelse på at en pakke er kommet fram eller ikke. Og den måten å tenke på har vist seg å være veldig rasjonell, at det gir en mye større grad av, nesten si, sikkerhet også egentlig, og i alle fall effektiviteten øker, så lenge man ikke ligger helt opp under taket på kapasitetsgrensene. Det er en litt annen diskusjon. Men for normal bruk av nettet så er denne send, og send på nytt hvis du ikke får bekreftet mottak. Vi må nesten skyte inn her at du var inne på at i starten det var stor frihet, det var fremragende forskere, og det var faktisk nordmenn inne i utviklingen av det opprinnelige ARPANET-et, så det heter den gangen. Det er jo ganske interessant. Ja, det kan jeg si kanskje litt tilfellig. Årsaken er at Norge var den første utenfor USA som fikk tilknytning til dette forsøksnettverket, altså et ARPANET, og det skjedde. Den første fysiske tilknytningen var vel i 73, men det var et litt annet konsept, men i 76-77 så fikk man også en tilknytning til en datamaskin, eller en node i et nettverk som var en enkel datamaskin på Kjeller utenfor Oslo. Og årsaken til det er at på Kjeller lå Forsvarets forskningsinstitutt, og de var også involvert i
det som man altså har overvåkning av jordskjelv. Men det er jo flere grunner til at man kan få et jordskjelv, eller årsaker. Det ene er jo at det er et fysisk, at det er en geologisk prosess. Den andre forårsaker jordskjelv, det er jo menneskeskapt, det vil si atombomber. Så den hadde vel en tosidig formål, dette Nordsjøsenteret. Men formelle var da jordskjelv og overvåkning. Men i alle fall så ble da dette senteret knyttet, eller denne noden på Kjeller i Norge ble knyttet da til dette ARPANET-et i USA. Det betyr at Norge også fikk da tilgang på en del kunnskap og erfaring gjennom dette samarbeidet. I tillegg så var det altså to personer der, Øyvind Lund og Paul Spilling. Ingvar Lund, ikke Ingvar. I tillegg så var det flere, også fra blant annet Universitetet i Oslo, som var gjesteforskere på Stanford, hvor internett etter hvert ble utviklet. Og en Dag Belsnes var kanskje for meg den mest kjente, som etter hvert var professor i Universitetet i Oslo. Dette betyr i alle fall at kunnskap om utviklingen av avansert nettverksteknologi og nettverksutprøving av nye nettverksnummer, den kunnskapen kommer raskt til Norge og også til de andre skandinaviske landene. Så sånn sett så var vi tett opp til det utviklingsarbeidet. Og det er et spørsmål her om, du hadde jo en transformasjonsperiode, det startet med ARPANET, så da gradvis ble det internett, og så er det noen som spør her, hva slags årstall var ARPANET på forskningsstadiet? Det var vel i ganske mange år da, hele tiden kanskje? Ja. Ja, altså ARPANET, det startet jo, og allerede midt på 60-tallet startet jo ARPA-prosjektet og ARPANET som et eget del av dette store prosjektet. Man sier jo at den første e-posten ble sendt mellom to geografisk adskilte ARPANET-noder i 1969, en melding da, mellom to datamaskiner over en radiolink. Det var jo ganske revolusjonerende, det hadde man jo ikke fått til før. Den grad man klarte å kommunisere, så hadde man gjort det mellom to maskiner av samme fabrikat, eller som kjente, som var godt tilpasset. Så het jo fortsatt ARPANET utover på 70-tallet, og ja, det er en lang historie egentlig, hvordan det skjedde. Etter hvert så skilte den militære og den sivile delen av nettet, eller anvendelsen av nettet lag. Det betød at man kunne åpne opp den sivile delen etter hvert. Også for ikke-forskningsbruk da, og ut på 90-tallet for kommersiell bruk. Så akkurat datoen er vel tidlig på rundt 1980, at vi kan snakke om et reelt skisma, kan vi si, det er en skille mellom det militære og det private. Og da skjedde jo også samtidig, det skjedde ikke så mye på bruks, det gjelder omfang av bruken på 70-tallet av ulike grunner, få tjenester og få tilgjengelige implementasjoner. Internett baserte seg jo på spesielle protokoller som gjelder måter å kommunisere på, som ikke var til nødvendig programvare, var ikke utviklet på så mange maskiner enda. Det man riktig nok gjorde når det gjaldt til å begynne med disse protokollene, de blir ikke implementert på store maskiner, de blir implementert på sånne små, kalles preprosessorer, IMP-er, intermediate-prosessorer, som da skulle knyttes til de store datamaskinene. Men det som vel ble noe av gjennombruddet her, var jo for første at man utviklet dette protokollparet IP, TCP, som var altså et den gjerne som kalles internettprotokollen IP, som da foretar selve pakkevekslingen. Og så er det TCP, Transport Communication Protocol, som kan vi si varetar sikkerheten i den grad. Dette er sikkert i hvert fall den nødvendige sikkerheten for å ha bekreftelse på at pakker har kommet fram, og at meldingene er satt sammen på en korrekt måte. Det som ble gjennomrundet sånn mer implementasjonsmessig var at man la inn programvare for disse to protokollene i Unix operativsystem som en egen modul. Altså Unix operativsystem, i dag kjenner dere kanskje ikke så mye til Unix, men dere har helt garantert hørt om Linux. Unix var da et, som det går på min måte. Unix ble jo allerede startet utviklet på tidlig 70-tallet, men det var først da det ble
gjort tilgjengelige og fungerte på mindre maskiner rundt 1980, og da etter hvert mye TSP-IP-programvare, at dette ble veldig interessant. Og da fikk man faktisk et nettverk mellom Unix-maskiner basert på TSP-IP, som heter UCP. Og det var noe sånn teknisk, at det visste at organisatorisk gjennombrudd. Men fortsatt så må vel gå litt stykke ut på 80-tallet før vi faktisk hadde et nettverk mellom også andre typer maskiner som hadde noe særlig bruksmessig omfang. Og så fikk du fikk jo et stort, viktig skifte tidlig på 1980-tallet, der protokollene rett og slett ble endret. Ja. Og TCP/IP ble innført til fordel for de som lå i det gamle ARPANET-et. Det skjedde jo gradvis, og TSP/IP var jo faktisk tilgjengelig allerede på slutten av 70-tallet, men det tok altså, det tar alltid litt tid å skifte ut, for altså, kommunikasjon har jo den spesielle både fordelen og ulempe, at alle må jo snakke samme språk, og derfor så er det ofte en ganske krevende prosess å skifte ut standarder, prosedyrer i et kommunikasjonsnettverk, må man bli enige om hvordan man skal gjøre det, både det tekniske løsningen og ikke minst tidspunkt når det skal gjøres. Da derfor så det man jo den første virkelige produksjonsversjonen av internettprotokollen kan vel si som i større omfang het vel internettprotokollen versjon 4. Akkurat når den kom det skal jeg ikke ha sagt, men den finner man faktisk resten av i dagens internett ved at man aldri har fullstendig vraket, man har jo dag senere versjoner av internettprotokollen. Men man kjører altså, har mulighet til å bruke den gamle protokollversjonen, og det er det vi kaller bakoverkompatibilitet. Altså at man kan kjøre gamle løsninger parallelt med nye løsninger. Dette har vært ikke, det er ikke bare resta. IP-versjon 4 er fortsatt den dominerende versjonen til IP. Ja, det er kanskje tidlig med den dominerende. 60-70% av alle noder eller maskiner kjører faktisk den. Ja. Da har jo vært spådd internets undergang ganske mange ganger fordi den ikke har nok kapasitet adressemessig, men den har alltid klart å finne veier rundt innovative måter å komme rundt problemet på. Typisk internettmåte å løse problem på. Ja, og da er vi inne på dette at pakkevekslingen, når man snakker om å sende pakker for å sende e-poster eller for å sende, drive med fileoverføring, krever ikke spesiell høy kapasitet. I og med at den enkelte pakke sendes litt uavhengig av hverandre, og dette går jo i prinsippet veldig fort hvis det ikke er noe feil underveis, så for vanlig trafikk som da ikke må være i samtid, altså en e-post er jo ikke i samtid, eller en filoverføring er ikke i samtid, og da krever den mye, mye mindre kapasitet enn det finnes i nettverk. Problemet oppstår jo først når man skal ha samtid musikk eller film, det er jo da kravene til kapasitet er litt større. Men altså for disse ikke-samtidsapplikasjonene så er internett versjon 4 alldeles utmerket fortsatt. Og det har de jo demonstrert i gang, og da veldig robust. Veldig robust. Så og denne egenskapen, som altså, hvordan da klare å kjøre gamle og nye versjoner parallelt, det er jo helt avgjørende for at du har en fungerende infrastruktur, som vi skal komme litt inn på senere, hvor du altså kan tillate deg å ha mange typer anvendelser og systemer gående i parallell, og at de blir understøttet av disse basisinfrastrukturene, som nok har vært en av de store suksessfaktorene for internett, nettopp å sørge for at ingen blir stengt ute, selv om man kjører på litt, i hvert fall sagt litt enkelt da. Ja. At også gamle løsninger kan fortsatt bruke nettet. Og så var det en, du var inne på det i starten, det var jo en, for så vidt en kamp om gjeldende standard, kommunikasjonsstandard, så spisset seg til på slutten nå, 1980-tallet, overgangen 80-90-tallet. Kan du si litt om, for det var en, ja, først var det jo proprietæres protokoller. IBM hadde sin SNA, sitt SNA-nettverk. Norsk Data hadde sitt nettverk med lutinemaskiner. DEC hadde sitt, altså alle leverandører hadde sitt eget nettverk. Og så kom da forslaget på å standardisere. Kan du si litt mer om den standardkampen?
Ja, du har jo allerede gitt en god innledning til det. Det er helt riktig. Vi hadde altså, som jeg sa tidligere også, på 60- og 70-tallet hadde altså mange ulike maskinleverandører som hadde alle disse maskinleverandørene hadde solgte maskiner med operativsystemet og basisprogramvare som var spesifikk for den enkelte maskinleverandør. Og da inkludert etter hvert protokoller og til viss grad utstyr, eller protokoller, da mener jeg altså prosedyrer for kommunikasjon, som var da spesifikke for det enkelte operativsystem. Så det var jo den ene siden av dette, som, og det manglet standarder. Man jobbet jo med standarder, men klart at i et sånt område med manglende erfaringer, hva er det fornuftig å standardisere, klart kamp mellom store maskinleverandører som ønsket å holde på sine egne løsninger. IBM var jo en viktig aktør her, som du nevnte. Og DEC, som i dag ikke eksisterer lenger som en selvstendig leverandør, men var også veldig dominerende. En annen viktig aktørgruppe eller aktør var jo Televerkene. Televerkene har jobbet jo selvsagt med telekommunikasjon, det var det dere jobbet med. Og basert da på en helt annen måte å tilnærme seg etterpå, nemlig gjennom linjeveksling. De til å begynne så de jo ikke nytten eller fornuften ved pakkeveksling i det hele tatt. Men etter hvert så skjønte de vel at det måtte gå den veien, men de hadde sine egne løsninger på pakkeveksling. Og i tillegg så var også en del av den utviklingen dominert av både positivt og negativt av akademias menneske til å lage en generell, kan vi si, en kommunikasjonsarkitektur, som jo var veldig generell, og som skulle også ivareta mange ulike hensyn, både i alt funksjonalitet og sikkerhet. Og med de aller beste intensjoner så laget man et stort rammeverk på en 7-lags kommunikasjonsmodell, som ble kalt altså OSI, Open System Interconnection-modellen. Navnet er flott, og i for seg så var konseptet, innholdet, er utsett fra et akademisk ståsted, var jo, jeg vil si, kanskje bruker ordet glimrende, i alle fall godt. Og i alle fall intensjonene var de aller, aller, aller beste. Hovedproblemet var at man nok var alt for ambisiøs, hadde valgt altså en strategi å inkludere alle gode ønsker, og det ble ingen implementasjoner. Det var maskinkrevende, ressurskrevende, og det var også vanskelig å få det ut i bruk. Så mens da OSI kjempet med å få løsninger tatt i bruk, så ble det laget løsninger da, basert på TCP/IP som ble satt i drift, blant annet en e-postprotokoll som heter SMTP, Simple Message Transfer Protocol. Det ligger i ordet, den var enkel. Den hadde en liten funksjonalitet, spesielt på sikkerhetssiden, men den virket, og den sendte var i stand til å sende og motta meldinger, og det var det faktisk det viktigste. Altså her var det måtte ikke bli slik at det beste skulle bli det godes fiende. Her var det nok at det gode virket. Og det resulterte i at denne internets e-postprotokoll og flere andre protokoller etter hvert ble tatt så mye bruk, at internett ble da i praksis utover på 90-tallet den dominerende nettverksarkitekturen. Men i Norge, så bare skal følge til en ting til, i Norge så valgte man faktisk å standardisere e-postens norske standard for særlig e-post, og se på OSI-modellen, slik at vi satt den første eneste gang man har hatt en norsk lov som forteller hva slags e-postprotokoll man skal bruke. Men den e-postprotokollen ble aldri, eller det er faktisk helt riktig, den ble ikke den gangen tatt i bruk. Den ble, før den ble implementert, ble den erstattet med SMTP, da, basert på TCP/IP. Fleste land gjorde jo mer eller mindre altså offisielle vedtak om å bruke OSI-profilen. Ja. I Norge, ja. NOSIP, norsk OSI-profil. Andre land hadde tilsvarende vedtak. Gossip, og det var morsomt med engelsk gossip, da, som betyr jo, kan bety sånn riktemaker, ja. Eller sånn. Ja. Et spørsmål her om, finnes det en lov, altså finnes det dokumentasjon på den vedtaket? Det var et stortings... Ja, den loven måtte jo... Nei, det var jo i form av en forskrift, selvsagt, men altså det ble altså vedtatt en
det jo det at en del standarder i Norge, de må jo knyttes opp til for at de skal faktisk være offisielle og pålegges bruk, så må det jo knyttes opp til en, altså de må være lovhjemlet gjennom forskrift. Man laget altså da på 90-tallet en bestemmelse om hvordan den norske kommunikasjonsdatakommunikasjonsarkitekturen burde se ut, og da var denne protokollen en del av denne arkitekturen da. Så det forskriftsform og ikke direkte i lovteksten, men nei, det er knyttet opp mot kommunikasjonslov eller hvordan det heter. Ja, det var jo en norsk standard. Som, det har bare lyst til å følge til en, for det er litt interessant. Jeg sa at den offisielle, og det er faktisk den e-poststandarden, den het altså som da var en del av OSI, Open System Interconnection, den blir for mye kokkelse, men det het altså X500 den da. Da man begynte å lage på 2000-tallet, og vi skulle gått ut på 2000 og nærmere i alle fall, så fikk man jo, når man skulle begynne å bruke e-post til å sende meldinger som man måtte kunne stole på. Altså at man høyere, mye høyere krav til sikkerhet. Blant annet i Norge så har vi jo fått en offisiell e-posttjeneste som heter Sikker e-post. Digipost er en av disse. Når man ser på hva slags protokoll vi bruker der, så bruker altså faktisk denne X500-standarden, som ble utformet på tidlig 90-tallet, men som aldri den gang ble satt i bruk. Og jeg nevner det fordi at hva er lærdommen her? Jo, på en måte så hadde de som jobbet med å lage disse omfattende OIC-protokollene, de hadde rett faglig sett i at det var fornuftig å gjøre det slik. Problemet var at de lå litt forut for sin tid i at de var nok for ambisiøse, og så var det altså da denne, kan det si, litt mer ad hoc-løsningen til TCP/IP. Det er ikke riktig å kalle den ad hoc, men i alle fall en enklere løsning, og ikke minst SMTP. Ja, kanskje mer riktig å si at SMTP som var den noe enkle ad hoc-løsningen, som slo igjennom, fordi den dekket et tidlig behov uten å ivareta alle de ekstra kravene til sikkerhet og dokumentasjon og del sånne ting. Så, ja. Problemet er bare fullføre den setningen, det er at når skal man lage standarder? Når skal man fastsette en standard? Hvor tidlig eller hvor sent skal man gjøre det? Gjør man det for tidlig? Det er et godt spørsmål. Og det er et godt spørsmål relatert til blockchain-teknologi også. Vi har sett forsøk på å standardisere for tidlig. Kan si litt om det også, kanskje, men ja. Ja, fordi at dilemma her er at, og dette gjelder jo særlig innen datakommunikasjon, men også mange andre områder, at standardiserer du for tidlig, så risikerer du å lage en standard som ikke er god nok, og som ikke blir tatt i bruk. Og du kan også risikere å da kanskje gå i en gal retning. Venter man for lenge, så får man for mange ustandardiserte løsninger som etter hvert blir umulig å begrense bruken av. Da opplever man altså en slags babelstårn av mange ulike og ikke kompatible, ikke sammen, som ikke kan samhandle. Så finne dette balansepunktet, og det ingen vet i forkant hvor det, når dette balansepunktet eller dette tidspunktet er, når det er riktig. Det er jo, og jeg kan ikke gi noe god anvisning på akkurat når. Skal man for eksempel standardisere en, er det dagens bitcoin som vil være den riktige standarden? Godt spørsmål. Lurer på, er det noen som har spørsmål? Jeg tror du hadde noen kremta, men så må de bare rette opp hånden hvis det er mulig. Eller komme med spørsmål. Det var et spørsmål i chatten om gode bøker eller andre ressurser. Det er et godt spørsmål. Det finnes mange bøker om internets utvikling. Det finnes en bra omtale på Uninets side i forbindelse med et eller annet jubileum. Ja. Og Bjørn Næss heter han som skriver en slags norsk internethistorie. Mm. Jeg skal legge ut, jeg har ikke den i hovedet, men jeg skal legge ut den av det så. Men jeg finnes, ja, kom igjen du. Ja, det finnes jo selvsagt mange bøker, det finnes både på norsk, men selvsagt enda mer på engelsk, da, om pionertidens eller og internets utvikling fram mot, kan si, 90-tallet. Ja. Det er jo mange jeg kunne nevnt der, men jeg har lyst til å like, og på norsk, jeg synes det er to såpass gode bøker på norsk at de forsvarer fullt ut å bli nevnt uten å nevne det engelske. Den ene er vanskelig, jeg vil ikke ha en rekkefølge på det, betyr at den ene er bedre enn den andre, men den ene er i alle fall av Gisle Hanneby,
som jeg mener heter Hva internett? Det en liten, enkel internethefte, som var en sånn serie av gode hefter i universitetsforlaget laget. Og den andre av Terje Rasmussen, som egentlig sosiolog, men som har hatt lang karriere innenfor faktisk datakommunikasjon og telekommunikasjon, jobber i dag på Intermedia. Også, og den, de har litt ulike perspektiver, men de to sammen i en, og de er lettleste begge to. Så de to sammen synes jeg vil gi et veldig godt innblikk i både den tekniske utviklingen og ikke minst de ulike kampene. Begge to er opptatt av disse kampene mellom OSI og standardiseringsverdenen på den ene siden og denne mer utviklings- og prøving- og feilingsverdenen som internett representerer. Ja, og da til Rasmussen og det sosiologiske perspektivet, jeg tenker at det ligger en voldsom viktig kontroll- og maktdiskusjon bak disse tekniske diskusjonene. Du kan si den tekniske forklaringen, den har du gitt en god forklaring på, men bak det hele så er det kanskje en enda viktigere maktkamp og en kontrollkamp. Så da, jeg mener, kan nesten direkte overføres til dagens skepsis mot bitcoin og kryptovaluta som åpne ukontrollerbare system. Altså, det klart til hele selskapet vi var ekstremt skeptiske til internett. En ting var jo det teknologiske fundamentet som du var inne på, som var ukjent for dem, men enda viktigere var at de så jo kontrollen glippa ut av hendene. Har du noen kommentarer til det? Ja, det dels er det riktig at televerkene, men og at televerkene så kontrollen, det tror jeg helt riktig, og andre så jo også fare for at kontrollen glapp, og til og med Bill Gates i Microsoft, så lenge som, så sent som fram i 1995, så hadde jo ikke han, da skrev boken, Looking Ahead, eller sånt, den heter boka hans, i 1995, hvor han fortsatt ikke trodde på det som datidens internett, og de forsøkte å lage sitt eget personer i internett også etter hvert. Men ja, det er riktig at det var makt, og det skal vi på ingen måte undervurdere, men det var også en sterk faglig uenighet. Altså. For det, altså, som jeg sa, at OSI-modellen var faglig sett, det var ikke vanskelig å forsvare den. Jeg hadde selv tro på det, innrømme åpent og ærlig. Jeg synes det var en god tilnærming, som den løste mange problemer på en god måte. Og nå er jo internett modellen, internett er jo egentlig en forenklet versjon av OSI-modellen. Den bryter ikke fundamentalt med OSI-modellen, den bare gjør det mye enklere. Den kortslutter en del steder og hopper over en del. Så derfor vil jeg ikke på noen måte redusere betydningen av en reell og viktig faglig uenighet. Og der, når du sier, Svein, at ja, at det veldig mye skepsis og makt knyttet til synet på bitcoin og blockchain, kanskje særlig bitcoin. Men det er også faglige diskusjoner, og til viss grad ganske sterke faglige diskusjoner innad i bitcoin- og blockchain-miljøet nå, da. Som ikke skal... Absolutt. Så jeg synes den... Jeg vil jo nesten si det er krig. Ja, og vi skal absolutt ikke undervurdere. Det er jo på en måte viktig, for den forteller jo at her er det ulike synspunkter som nok fortjener alle, og i større eller mindre grad det blir hørt på i den videre utviklingen. Men det er også viktig her at den kampen, om du vil, på slutten av 80, altså for 30 år siden, han er ikke helt over, fordi det er fortsatt kamp om kontroll over internett. Og teleselskapet er jo stort sett organisert i noe som heter ITU, ja. Internasjonal Telekommunikasjonsunion. Og de har i alle år kjempet for å få mer innflytelse over internett. Det er også en kamp mellom dagens internettorganisasjoner, som er mer løslepreget, og for eksempel FN-systemet. FN ønsker også å overta kontrollen. Ja. Det er absolutt det, og her er det, og det er også interessant her, at, og det er jo et av de store dilemmaene, at det var det helt riktig at på tidlig 2000-tallet så ønsket man, altså i dag er styringen av selve TCP/IP-protokollene og organisering av dette adresserommet og ikke en tildeling av adresser og bestemmelse av hvor mange som skal få lov til å ha, altså ha egne domenenavn, for øvrig dette her,
det styres jo egentlig av noen stiftelser, men som knyttet til amerikanske, det vel handelsdepartementet, det knyttet ligger under nå. Og det klart at i dette internettmiljøet så har det jo vært, liksom, da kommer man ikke utenom å tenke det politiske, så har det jo vært mennesker med ganske radikale synspunkter som nok i utgangspunktet har vært veldig skeptiske at USA skulle ha så stor makt og innflytelse over internett. Men det som er jo da litt paradoks her, er at på tross av internets militære historie, så har USA vært relativt tilbakeholden i å styre internett på en teknisk måte. Så det har gjort at faktisk krefter vi ville tro normalt ville støttet en styring av internett fra FN, har vært veldig kritiske, fordi de fryktet at det ble byråkrati og for mye maktinteresser. Og kan si at både en fordel og en ulempe da, med at det har vært knyttet til USA, har vært at det har vært en veldig teknisk styring. Og så har det sittet åpne kommittéer, og som har hatt representanter i veldig stor grad fra akademiske miljøene, som har klart å balansere de ulike faglige interessene. Det som i dag er den største utfordringen når det gjelder internett, er jo at man forsøker å, man ser jo at det kan bli kapasitetsproblemer, og man ønsker å, hvem skal prioriteres når det er utnyttet kapasiteten, skal man altså rett og slett lage, ikke lenger ha dette enhetlige felles nett og felles verden, at man får et subnett som styrer eksempel av de ulike store medieselskapene, eller eventuelt de store, mektige plattformselskapene som Facebook og Google og Apple og disse her. Så der, da er du inne på kanskje største utfordringen i dag, og det er jo de sentraliseringstendensene som vi ser. Og så kjører vi internett og altså jeg har lyst til å trekke om dette her med protokoller og arkitektur. Jeg vet ikke om det er rett, men du får korrigere meg, Aril, men slik jeg forstår det, så er protokoller den teoretiske beskrivelsen og hvordan noe skal fungere. Arkitektur er den praktiske implementeringen. Du kan si internett på protokollnivå er en fullt ut mer eller mindre fullt ut desentralisert struktur, mens arkitekturen i stor grad nå er sentralisert. Og fordi det har vært mulig å sentralisere på det du kan kalle de øverste laget, applikasjonsnivå, tjenestenivå i. Og her er det jo, ja. Jeg gir for seg en, ja, jeg vet ikke om jeg er 100% enig i den måten å se det på, men i alle fall, altså for å ta disse protokollene, det er rett og slett en helt presis, man kan nesten si en logisk, matematisk måte å beskrive algoritmene på, som gjør at datakommunikasjonen foregår korrekt og sikkert og forutsigbart. Det som har vært situasjonen er jo at man, selve nettverket er jo helt distribuert i den betydningen at den enkelte node kjører sitt protokollsett, kjører disse protokollene, og den fungerer etter slik den skal, men de er til en viss grad litt uavhengig av hverandre, med unntak av at de skal jo kunne utveksle meldinger på en sikker og trygg måte, oppføre seg henhold til regelverket, men faktum er at nettverket i stor grad kan, den enkelte node kan godt gå ned uten at hele nettverket går ned, altså det er reelt sett distribuert. Du kan alltid finne en vei gjennom et finmasket nett. Det er jo veldig mange veier gjennom nettet. Du må ikke gå via noe sentral. Du går den beste, mest praktiske veien. Så på den måten er jo, men også fastsettelsen av protokollene er jo også må skje gjennom en eller annen form for felles forståelse og felles. Så det ligger jo en eller annen form for felles, og kall det da gjerne sentral i den forstand at du har et organ som er i stand til å bestemme, for eksempel, nå skal vi fortsette å kjøre IP-versjon 4, vi skal også ha IP-versjon 6, som var de og de egenskapene, så til viss grad så ligger jo en form for samforståelse, om det er å kalle sentralisering, det kan vi, så det i og med at disse komiteene som bestemmer dette, eller tekniske komiteene, de er åpne. De er åpne både for innsyn, og de er i prinsippet åpne for deltakelse, man til og med høringer ut på nettet. Sånn sett så framstår jo prosessene som ganske åpne, og i den forstand distribuerte. Da. Så var det du sa om arkitekturen. Ja, det er jo riktig at arkitekturen,
den må jo, når den vedtatt, så må jo den vedlikeholdes. Eller altså man må sørge for at den blir overholdt. Og, men om den i seg selv noe mer sentralt styrt, det jeg litt usikker på, men den kan jo ikke endres i noe særlig grad. Altså hvis man endrer den arkitekturen, så man jo låst, da vil kanskje nettet ikke lenger fungere. Men det jeg tror det er trengt. Det jeg tenkte, det jo, altså når vi snakker om protokoller, så det jo først og fremst TCP/IP, så det en desentral distribuert protokoll. Og når vi snakker om internett... Jeg vil føye til det vi ikke har snakket om i hele tatt, det jo World Wide Web. Ja. Som selv om vi sier, det jo ulike oppfatninger om hva internett noen mener at internett, det kun et sammenkobling av ulike nett, som alle nettverk av nett, som alle sammen baserer seg på TCP/IP-protokollene, det den ene definisjonen. Andre vil nok si, og det vanskelig å si at det riktig vei, at også internett omfatter også da disse nettverkene som også tilbyr tjenester ved bruk av World Wide Web-protokollene, altså det HTML og HTTPC, og ja, særlig de to da. Og URL, altså det felles adresserommet URL som en del av det. Og der det også viktig å si at World Wide Web, det styres jo også av et konsortium, et litt annet konsortium. Digitale, tenker du på? Ja, den tror du sendte til meg som et sånt eksempel. Nå tror jeg vi fikk... Det var den to uker. To. Du må... Ja. Noe som må mute her. Mute, ja. Ja. Ja, du var inne på World Wide Web og ja, du bestyrte av V3C. Ja, fordi at den også, altså Tim Berners-Lee da. Jeg må nesten si da to ord om historien rundt World Wide Web. Tim Berners-Lee, som for øvrig var barn av to foreldre som var med å utvikle det første datamaskinen sammen med Alan Turing på tidlig 50-tallet, han har jo en flott historie. Han jobbet ved CERN, altså et stort forskningslaboratorium i Schweiz på slutten av 80-tallet, og basert på noen veldig tidlige premature standarder, så laget han da et opplegg, jeg bare beskriver det litt sånn løst, for å kunne utveksle dokumenter mellom datamaskiner. Det fantes ikke noen felles standarder for dokumentutveksling og dokumentformater, altså det var at dokumentene skulle jo framstå hos mottak på samme måte som de var hos avsender. Han laget da disse to standardene HTTP og HTML og URL, laget disse tre, kallet tre standarder, og begynte å sette det til drift først på CERN og så andre steder, og ble jo enormt populært ganske raskt. Han valgte da, og dette kunne han fikk jo tilbud om å ta patent på, det å tjene masse penger, han valgte å si at nei, her skal det ikke være noen patenter, her skal det settes en standard som skal være gis til offentlig eller til fri avbenyttelse under gitte betingelser. Og det ble da dannet et konsortium som sørget for å vedlikeholde disse standardene, altså sørget for at standardene på en måte holdes ved lag, men også utvikler seg på en fornuftig måte slik at de kan være fleksible mot ønskede nye bruksmål. Så også, sånn sett er også da W3C-organisasjonen, som er i varet av disse protokollene, er jo også da en stiftelse, og kan du si at stiftelsen, ja, det er en sentralt element, men det er også et veldig demokratisk stiftelse, vil jeg hevde, slik at det er så demokratisk og distribuert som det kan tenkes å gjøre, og det er i hvert fall basert på dette på fri programvare og fri avbenyttelse. Så langt mener jeg at dette ikke kan kalles direkte sentral styring. Da. Men så er det alt som ligger oppå dette. Og her begynner virkelig, er det jo mye som veldig sterke interesser som virker sentraliserende. Så det er et veldig sterkt spenningsforhold mellom det å fortsette å beholde dette åpne nettet, og si, kanskje så demokratisk det er mulig å ha det så langt. Da. Og de sterke ønsken om å kunne dominere nettets anvendelse, da, må det bli ja, fremover. Og Tim Berners-Lee har jo selv erkjent at webben har noen kraftige utfordringer. Ja. Og så ikke
på en måte han kan lastes for, det jo faktisk et resultat av den helt åpne, åpne design og åpne politikken han har ført, men det har jo gjort det mulig for andre å låse inne brukere. Det gjelder dette med identitet da, så er det store spørsmålet. Og så har gjort, så gjort det mulig å skape slik innlåste plattformer. Internett har jo ikke hatt noe system for identitetshåndtering. Vet ikke om du kan si noe om det? Nei, det er jo riktig det at innrettet er jo egentlig ikke sikkerhet i hele tatt. Altså det har jo vært, og dette var blant de tingene som man da valgte så at dette var helt opplagt ikke noe enkelt måte å finne løsning på det på 70-80-tallet og selv på 90-tallet. Så, og derfor så valgte man vel også å si at dette vil ikke internett ha noe mer. Og så er det et viktig prinsipp til som jeg ikke har vært inne på i det hele tatt, som internett bygger på. Og det som heter ende-til-ende-prinsippet. Det vil si at logikken, funksjonaliteten i selve nettet, og nå snakker vi da om internett, det skal være enklest, absolutt enklest mulig. Så, og spesielt alle funksjoner som knyttet til bruken av nettet, som da vil innføre økt kompleksitet, det skal ikke løses i nettverket, men det skal løses i kommunikasjon mellom ende, det man kaller endenoden, eller ende, altså datamaskinen og tjenestene som ligger utenfor selve nettverket. Den store fordelen med dette er jo at nettet blir ekstremt effektivt. Den ulempen er jo at det er veldig mange funksjoner som da må finne sin løsning utenfor det sentrale nettverket, eller selve kjernenettene da, i TSP, og gjerne da på forskjellige måter. Det åpenbare eksempelet på et valg som er vanskelig, som man også har ført til mye problemer, er jo sikkerhetsproblemene. Alt fra spam og den type ting, hacking og sånt, til det å ha en sikker identitet på tvers av nettet, da, og hva slags krypteringsprotokoller, krypteringsmekanismer skal man ha for å kunne være sikker på at som oppfyller både kravene til autentisering og ikke-benekning og alle disse forskjellige egenskapene du må ha, for eksempel for å kunne drive økonomiske eller finansielle transaksjoner på overnettet. Så ja, det har jo vært en så dette når man jobber nå med en felles sikker identitet, og da er det jo veldig raskt å begynne å snakke om nettopp de forslagene som knyttet til bruken av bitcoin eller andre blokkjedeteknologibaserte løsninger. Da. Ja, og bitcoin som da tilbyr nettopp en standard, eller dette kan du mye mer om enn meg, Svein, men som tilbyr en mer standardisert måte å håndtere kryptering utfordringene på. Bitcoin har jo litt av den samme diskusjonen og litt av de samme utfordringene som egentlig internett, med at visse ting er ikke bygd inn i protokollen, men skulle kanskje ha vært da. En av de viktigste tingene, det er jo det på en måte å motsette av identitet, det er personvern bygd inn i grunnprotokollen. En som har kritisert bitcoin for det er jo for eksempel Edward Snowden, sant, som mener at bitcoin ikke er ivaretaket personvernet godt nok, og at det skulle være ivaretaket på protokollnivå. Og det er en viktig diskusjon i bitcoin-miljøet. Ja. Jeg ser at tiden løper jo fort her nå, Svein. Skulle jeg prøve også, hvis det ikke er noen sånne spørsmål fra dere knyttet til noe av det jeg har sagt, skulle jeg bare lyst til å forsøke å oppsummere litt av hva vi kan lære av internett. Ja, fint. I det perspektivet å skulle lage infrastruktur eller informasjonsinfrastrukturer, hvor da bitcoin og eventuelt andre blokkjedebaserte løsninger åpenbart en kandidat, og allerede i dag så vil jo mange mene at innenfor et begrenset anvendelsesområde så kan bitcoin fungere som en infrastruktur. Jeg ser innenfor kryptovalutaer og kanskje bredere finansielle applikasjoner. Altså, jeg har jo vært inne på mange av disse egenskapene allerede. Den første, dette er jo at internettet i utgangspunktet var veldig distribuert, og den sånn sett også på en måte ganske også distribuert, også åpent. Altså alt som foregikk i nettverket, protokollene, løsningene,
basis helt grunnleggende tjenestene, de var, altså de spesifikasjonene av de standardene de bygget på var åpne, også det var alle brukere var ingen brukere som ekskluderte lovel, knapt nok eksklusjonsmekanisme i de første løsningene. En tredje viktig, eller nummerer det kanskje, en av de flere tilleggsegenskapene er at man bygde på to sånne informatiske eller arkitekturprinsipper som kalles lagdeling og modularitet. Vi begynner med modulariteten først, er at du sier at du har en ønsker å utvikle en rekke og tilby en rekke funksjoner som skal samstyre, men da lar du hver funksjon bli ivaretatt av en liten selvstendig modul som kommuniserer med andre moduler gjennom standardiserte former for utveksling av meldinger. Fordelen med denne modulariteten er at du forenkler kompleksiteten i veldig stor grad. Det gjør det mulig å endre en modul uten å endre resten, bare om man sørger for grensesnittet, altså kommunikasjonen til omverdenen er den samme. Mitt beste måte å sammenligne en modul på er Lego-klosser. Lego-klossene, så lenge du en Lego-kloss oppfyller grunnleggende krav å kunne sette sammen, og det er mange måter, så kan du ha veldig ulike typer av Lego-klosser, og de kan sette sammen sine mest fantastiske byggverk. Det andre viktige egenskapen er det som går på lagdeling, det vil si at du igjen forsøker å isolere bestemte funksjoner til ett lag, og så lar du ett lag utføre visse funksjoner. Og hvis man skal tenke internett eller datakommunikasjon, så har du det, nå gjør jeg det, ser det veldig litt forenklet, men er at du har et grunnleggende lag som er den fysiske kommunikasjonen, hvordan du utveksler rent fysiske signaler, om det er lydsignaler eller elektroniske, altså ulike, det sørger for ett lag. Og så har du et nytt lag, som i denne internetsamling er TCP/IP. Mange vil si at det er to lag, men i hvert fall det er. Og det som man gjorde i internett var at man sørget for at TCP/IP, det var en grunnleggende felles løsning, og så kunne du ha mange forskjellige fysiske kommunikasjonsformer under det distribuerte nettverket. Du kunne bruke ren sånn enkel telekommunikasjon basert på faste linjer, du kunne bruke høyhastighets lokalnettkommunikasjon, du kunne bruke satellittkommunikasjon, du kunne bruke andre typer radiobølger og så videre. Altså mange ulike typer fysiske kommunikasjon, uavhengig av TCP/IP. Også over, da, hvis jeg bruker betydningen over, altså som bygger på igjen, så har du, da bygger du tjenester eller andre typer funksjoner på toppen av TCP/IP som andre lag. Og det gjør at du kan ta bort eller erstatte innhold i et lag med et nytt innhold. Og min igjen enkle sammenligning der, som jeg har angitt i mine lysverk, er å bygge tømmerhytter. Lafting av tømmerhytter. Der kan man fort skifte ut en eller to stokker uten å måtte rive ned hele byggverket. Bare stokkene funksjonelt sett passer i hverandre. Men det inneholder stokkene. Du kan tenke deg at du har en trestokk, og en jernstokk, og en blystokk, og hva det måtte være, og hva du velger å ha. Så denne fleksibiliteten, modularitet og lagdeling har jo vært noe av nøklene til suksessen i internett, vil jeg påstå, på den tekniske siden. Så har vi vært inne på noen par andre egenskaper også, det er det som går på bakover kompatibilitet, det vil si at når du bygger nye funksjoner, eller nye versjoner av de nettverksprotokollene, så sørger du for at du kan bruke du kan kjøre med de også de gamle løsningene, i hvert fall de tjenester som bygger på de gamle løsningene. Jeg vet ikke hvor mange av dere som har kjørt T-banen i Oslo. For ikke så fryktelig mange år, kanskje det begynner å bli snart 20 år siden, da hadde man tre ulike T-baneløsninger i Oslo. Du hadde den nyeste versjonen som gikk i Øst-Oslo, og så hadde du en nummer to som gikk opp til Holmenkollen, og så hadde du en tredje som gikk til Kolsås. Og når man kjørte T-banen fra østsiden av Oslo, Lambertseter og sånt, og skulle kjøre inn mot Kolsås, når man kom litt forbi Smestadkrysset, så stoppet plutselig T-banen opp. Det ble helt mørkt, og så plutselig så hørte du et smell, og så ble det lys igjen, og da koblet man seg fra et
strømforsyningssystem til et nytt strømforsyningssystem. Så det et eksempel på to ikke-kompatible løsninger. Den tredje, når et Holmenkollbanen, så måtte man da fysisk gå ut av de T-banene som kom fra Lambertseter, og så måtte man gå ut og inn i en ny Holmenkollbanevogne. Så det igjen et eksempel på altså ikke hadde kompatible løsninger. Så ja, dette har internett klart å løse. Det siste jeg skal da nevne er dette med at den er en infrastruktur må jo også utvikle seg, at den er utviklet, at den hele tiden, selv om den ser bakover og er kompatibel med det som historien sin, en del av den, så har den også da rettet fremover at den ikke er statisk, men den tillater utvikling, og det ligger i dette at man har valgt å standardisere på en det vi kan kalle minimumstandarder, altså man forsøker ikke å løse alle problemer med å standardisere på en gang, man forsøker å si hva det helt grunnleggende tingene vi må standardisere, og hva kan vi la være å standardisere. Det var å forsøke å ta den diskusjonen og så da bli enige om disse grunnleggende funksjonene, og i internett så var det TCP/IP. Det var det å kunne sende meldinger på en trygg og på en sikker måte, ikke nødvendigvis på en helt trygg måte, sånn sikkerhetsmessig, men en trygg måte at de nådde fram til mottaget. Så den altså kombinasjonen av minimumstandarder som gir da altså en fleksibilitet for videre utvikling, som har vært, jeg tror disse 5-6 punktene har vel vært det som har lagt grunnlaget for internets suksess, og som jeg tror at skal bitcoin og andre, både kryptovalutaer og eventuelt, og blokkjeder generelt, så må vi se på hva slags, hvordan kan vi også møte den type utfordringer knyttet til disse kravene da. Flott. Det var en bra oppsummering, og så har vi da lysarket som Aril har gitt oss lagt ut. Ja. Så da vil jeg si tusen takk, Aril, for at du ga oss denne innføringen i internett sine grunnleggende prinsipp, og overføringsverdi til dagens bitcoin og kryptovaluta. Og hvis jeg bare lyst til å si at hvis det noen som har dere som har noen spørsmål til dette, så må de gjerne sende meg den. Jeg tror faktisk ikke jeg la med e-postadressen min i presentasjonen, men da kan vel du sørge for at den tilgjengelig, Svein, kan du ikke det? Da kan jeg, vet du. Jeg kan jo skrive den med en gang, jeg. Ja. Så da må jeg bare spørre Aril om alt mulig. Aril, han vet alt som er verst å vite om internett. Det er så hyggelig å få spørsmål fra studentene, for da har man nødt til å skjerpe seg litt. Absolutt. Sommer i pensjonistiværelsen. Sløver seg bort. Absolutt, jeg støtter den. Takk skal du ha, Aril. Jo, i like måte. Ha en fortsatt god dag. Ja, fint er det.